level forecast. Vi får ta det litt høyere, da. Hallo, folkens. Da tar jeg det her litt kjapt på norsk. Før jeg tar det over på engelsk, så godt som jeg kan. Den videoen fra, som jeg lastet opp i går, som er kjører med to Sony Action Cams. Og så har jeg lagt opp den på engelsk med tanke på jeg skal da forklare hvorfor. Fra tid til annen, ikke hele tiden, men fra tid til annen, jeg får opp beskjed når folk kommenterer, og det er naturlig å også kikke på, ikke sant? Så ser jeg en som skriver her, en som kaller seg for Angelica Bauer. Så skriver hun, hey Starfleet Explorers, Experience Vlogs. You're awesome. Please follow me on Instagram. Og så den linken her. Så thank you very much. Thank you so much. All the best. Angelica. Ja, det her er jo tydeligvis en spammer, for det skjønte jeg jo. Så klikker jeg på linken der. Og da kommer jeg inn der. Jeg har ikke gjort så veldig mye etterforskning på det, men jeg fant ut at det er en, ja, like etterpå fant jeg ut at det var en annen YouTuber og flere etterpå der som har fått samme spammen. Men så responderte jeg tilbake, så skrev jeg stop spamming on my channel, use Facebook or make videos of your marketing. Før jeg kikket på Hanses video, som jeg oppdaget i sted. Det vil si, her er han, Michael McEachern, tror jeg uttales. Men før jeg så den videoen der, da, så kikket jeg her, og her er det jo hundrevis, det var samme navn nesten. Så det er tydelig at det ikke er de personene her. Så det er noe som bare kaller seg for noe. Så. Men. Så oppdager jeg denne videoen her. Ser den ferdig. Ser hvordan han har researchet det her. På kort tid. Jeg bare forklarer det. At jeg har gjort det og det. Og at jeg forklarer. Og så sier jeg hva videoen min heter. Jeg greier ikke så. Legger hele linken min inn, for det er det samme som spammer, da er det ikke gøy. Det er nødvendig om det er like ille selv, selv om det var for å vise et point, da. Så, blant annet, nedover her så ser jeg det er flere som har fått samme svar inn. Blant annet, jeg har sett på videoen alltid, og han sa det at selvfølgelig når du trykker på den der, så kommer den der opp. Men det du kan gjøre for å finne ut av om det dukker opp noen flere kilder via e-postadressen deres, så kommer den der opp selvfølgelig, og så kommer det opp mange andre kontoer. As the sun rises, the homo schleppi. Så det er enda flere som har fått spamme av de. Men når det kommer til det, så dukker det her opp på siden til, eller kan jeg si, de bruker en business model som en ting er å spamme rundt, men de driver også, hva skal jeg kalle det for den da, de ender opp på, jeg har ikke finnet frem her enda, men de bruker Nikes sine produkter da, de merkeutfører med Nike sine produkter, men Nike, det gjør ikke med sånt nå, de har holdt på så sinnssykt lenge, så jeg synes det er jævlig rart, det synes jeg var sinnssykt rart egentlig, men da skal jeg ta og se på
Nei, jeg skal ta så snakke om på engelsk nå hvert øyeblikk. Jeg skal bare få noe kaffe som er på dansen til. Han går igjen da. Det er dumt at du ikke ser øverst her nå, men det er bare søkelinje og den e-postadressen som var på Instagram her. Jævla halsen. Tettner seg helt bak i. Ja. Men jeg trykker på den der da. Så kommer vi inn på han ene YouTubers som han fant lenger borte. Det står der, akkurat samme som gjør her. Og klikker inn på den videoen til han. Enda en YouTuber som jeg sa i stad. Som heter Stuart Byrne Jones. Og det er en som kaller seg for akkurat samme greiene, som gjør akkurat samme tinga, som kaller seg for Anna i akkurat samme Instagram. Men det de har gjort, de fleste gjør jo, de blokkerer ut de spammerne, for å slippe at de skal kommentere noe mer. Og samme gjorde han også, han blokkerte de. Men så kommer de opp med nytt navn, som de gjorde på min kanal. Som Angelica Bauer, eller Angelica Bauer, eller hva faen du kaller det for noe. Det er jo også, det er samme regler hele veien her. Mange flere blir spammet utover. Det er ikke eneste som har vært innom min kanal og spammet. Men det har vært blant annet de greit nok at jeg bruker no copyright music. Fra forskjellige merkevarer, alt jeg må si. Men de som irriterer meg mest er det at de driver også, ja, jeg skjønner de som har startet på nytt opp en kanal. Det er veldig åpenbart å se at de tar andres musikk og kopierer det, og så begynner de å dele det ut. Det synes jeg er helt, jeg kan egentlig bare si at det er helt fullstendig idiotisk. Det er patetisk egentlig. Det er at ikke folk kan være litt mer originale, i stedet for å kopiere hverandre, og så drive og svindle og kødde. Nei, men nå har jeg fått ta tak i, eller snakke om dere her. Det eneste jeg kan gjøre her da, ifølge Michael McEachern, er at jeg kan, som jeg kommer til å gjøre etterpå, gå inn her. Jeg kan bare skjule brukeren da, på kanalen, eller fjerne kommentaren. Det eneste jeg kan gjøre, fordi det sier han i slutten av videoen på YouTube. Vil ikke ta tak i det problemet på samme måte som Facebook gjør med falske profiler og alt sånt nå. Eller nettmobbing eller hva det er. Jeg skal gjøre det litt senere. Men når jeg har fått kommentert her, jeg gjorde det før jeg så på denne videoen, så da blir det litt gærent uansett, men nå skal jeg følge det her videre fremover og se hvor mange navn som dukker opp. Så har du det engelsk. Jeg skal bare lage et annet segment her. Now, I'm taking this from Norwegian to English. Earlier this morning, I was I got an email and a message about someone had recently commented on my video. So I was
logging in my account to my YouTube channel, and I was scrolling down to watch this, and I saw this comment: "Hey Starfrey Explorers Experience Vlogs, you're awesome. Please follow me on Instagram and this link. Thank you so much. All the best, Angelica," or Angelica. Before I watched a fellow YouTuber from this from over the pond also overseas. His name is Michael McEacher. He also has gotten some spams from this the same person, and he is saying that if you press this link, you will of course you get into Instagram, into Moodup's own page. So if you take mark this area out, this email address, you will get this. I'm sorry about my screen is over this, but if you press this, you get this to this YouTuber, and he has found out he had a similar comment on his channel, only in Anna-E. So this is this can be the same person as commented on his channel and mine. So you can see the same text down here as this text, not so far off. So, but it's the same Instagram page, and I see more of his visitors, followers on his channel have experienced the same shit. Excuse me, I have a strange voice today. Some slimy shit in the back of my neck that is preventing me from speaking clear enough. So what he says in the end of this video is: you cannot report it to YouTube because they won't do shit with it. So excuse my language, but I'm really fed up with those spammers, and there are other spammers as well, but I'm focused on this one right now. He says you cannot report it. It's not doing anything at all. So the only thing you can do is remove it. This is reporting it, but it's not doing shit. Or you can hide them. So I'm going to remove it after this. As I said, this was a comment I made before I found out that Michael McEachern had the same problem. So as I remove this now, this will not be much point to have that comment there anyway. So now I have removed it. So there you have it. I am
going to follow this in the future, see if there are more of this spamming. If you want to leave a comment down below here, on his channel of course, and on my channel of course, you can do that. So or in this video I'm making right now. I don't know if how loud this is on my mic, but if you, it should be clear enough for you to understand. Now I have to sign off, and hopefully you enjoyed this video. I'm not going to say please subscribe on my channel, because I am not. This is only a video where I am just saying that I'm fed up with those spammers, and thank you to Michael, my teacher, and Steve Byrne Jones. Now I'm signing off. Thank you for watching, and goodbye.